Med oss i studio har vi fått Stanley Virak, som er ordfører i Sandnes. Og Stanley, fortell, hvordan er det å være ordfører i Norges hurtigst voksende by? Det er kjempekjekt. Det er en strålende jobb, og det er så mye kjekt som skjer i byen vår, så jeg gleder meg hver dag. Satser på at du skal holde på noen år til, gjør vi ikke det? Ja, jeg håper det. I hvert fall stiller jeg til valg igjen, så får vi se hva velgerne sier. Men vi hører mye god lyd, samarbeider med Fremskrittspartiet og Senterpartiet, så håper jeg at velgerne slutter opp om oss fortsatt. Hva er det som er så spesielt med Sandnes? Det er en trivelig by, det er en uformell by. Folk tar seg ikke selv høytidelig. Vi har det greit, vi ligger midt i regionens sentrum, og vi får det til. Og så har vi litt av absolutt alt. Vi har fjell, vi har fjord, vi har jordbruk, vi har absolutt alt her. Ja, absolutt alt. Og når vi nå slår oss sammen med Forsand, så blir vi veldig stor i utstrekning. Vi får veldig mange flotte turistattraksjoner, og vi får masse nytt areal. Det blir spennende. Det blir kjempespennende. Det gjør det. Eneste er, nå må vi lære oss hva det høyeste fjellet i Sandnes heter nå. Nå er det ikke bytnuten lenger, men nå er det lysekammen. Og det er høyt. Det er høyt, ja. Men nå er vi jo snart på 17. mai, og vi skal feire Norge. Hva er dine planer for 17. mai? Det er full fart fra morgen til kveld. Det begynner med tale utenfor kirken, for det monument over de fallende. Så er det jo barnetog, og så er det taler på sykehjem. Så er det folketog, og så skal jeg ha 17. mai-talen i år. Og så avslutter vi med tale på eldrefesten på kvelden. Og etterpå det, så er det rett opp til Sirdal. Herlig! Ja.